vært statsoverhode i Storbritannia, og det gjør at det er veldig, veldig vanskelig å skulle fylle den posisjonen som er så tett forbundet med ett enkeltmenneske. Og for han som tilhører en annen generasjon, en annen tid, et annet kjønn. Nå må vi bryte inn. Nå får vi høre at det er flagg på halv stang på Buckingham Palace. Ja. Og det betyr at det er offisielt at dronning Elisabeth er død. Det er ikke kommet noen offisielle meldinger, men dette betyr vel, dette er vel et tydelig signal om at dronningen er død, ellers ville ikke flagget blitt fyrt. Det er det. Vi kan nå konstatere at dronning Elisabeth II er død i en alder av 96 år, og Charles III er Storbritannias monark. Hvordan vil dette nå bli proklamert? Hva vil skje videre i dag? Nå vil etter planen Liz Truss komme ut utenfor Downing Street og holde en tale til folket ganske snart. Prins Kong Charles skal også tale til folket. Det skulle ifølge planene skje klokken 18 på dødsdagen. Nå har det allerede passert det tidspunktet, så hvordan man får gjort dette vet man ikke helt. Man skulle også hatt en spontan sørgegudstjeneste i St. Paul's Cathedral som skulle holde samme kveld. Men nå som da dødsfallet har skjedd såpass sent på dagen, så er det vel en del ting som kanskje må utsettes litt. Dette at flagget senkes nå, det betyr nok at hun allerede har vært død i noen timer. Da prins Philip døde, så tok det 3,5 til 4 timer før dette ble kunngjort. Man har ventet på at familien skal kunne samles og være samlet når dette offentliggjøres. Og også for å informere statsministeren i samveldelandene og andre som er nødt til å vite noe om dette.